til et fullstappet Drammensteater der fem kampklare deltakere sitter i brunst og spenning på at vi skal sparke i gang en splitter ny sesong av Kongen befaler. Og du, du er med som alltid, vet du. Mitt gode gamle øk, Olli Wermskog. Tusen takk for det. Ja, Atle, gleder du deg til sesong 8 da? Sesong 8? Ja. Jeg kunne banne på at det var sesong 6 sist vi satt der. Ja, ja, tida flyr den, vet du. Ja, tida flyr. Jeg har bare gjort sin, sist da. Gjort masse dumme ting, Olli. Ja, ja. Riktig. Har du lært noe da? Masse. Lært masse. Ja. Kan ikke dvele ved Olli. Vi må komme i gang med våre nybakte og duggfriske deltakere. Stian Blipp! Tuva Belling! Petter Lindbom! Kristian Skolmen og Marte Stokstad. Ja, disse fem skal da gjennom 10 programmer bruke opp siste rest av omdømme, kløkt, intelligens og verdighet for å vinne. Ja, du vet det riktig. En bystig gull av meg! Vi kunne jo beundret denne bysten i timesvis, men la oss heller ta en liten prat med disse fem som skal kjempe. De har fått i oppgave å ta med seg det beste livet har å by på. Oi. Intet mindre. Yes. Det er, da kan vi bli ekstra godt kjent med dere utifra hva dere har med dere. Jeg vet ikke, skal vi begynne med, vet du hva? Tete, vi begynner med deg. Vi begynner med meg, ja. Ja, vi gjør det. Ja, men det her er altså, det her er jeg glad med til. For det her er altså så fantastisk. Ja. Åh, altså, fortell! Ja, nei, altså, nei, det er jo en kanne da, og nå tror jeg ikke jeg trenger å snakke så veldig mye, fordi man kjenner jo altså da lukta av bensin. Ja. Og det er få ting, det er faktisk ingenting som er bedre. Nei, ja. Se der, ja! Den er fin, den kan bare stå åpen den. Den er fin, ja. Det er sjokken, og det, jeg ser også for meg at om en 20-30 år så er det en god investering. For da er jo bensin bort, men jeg har den her. Men så du mener at det beste livet har å by på er bensin eller lukten av bensin? Lukten, ja. Lukten av bensin? Ja, ja. Jeg har jo ikke lappen engang, så... Du har ikke den? Ja, det må jeg si, men det er nesten en fetisj det hos deg, altså. Altså... Ikke sitte med korken nå, nei. Som en bonus. Du har blitt rusa, du har blitt rusa. Du kan hjelpe meg, men det, altså, det er en fantastisk lukt. Se, glise kom! Ja, lukten av bensin. Ja, ja, men da blir vi kjent med deg også. Jo, men det er noe med Trøndelag og sånn i det hele på en måte. Så, sånn sett så er det... Marte, hva er det du har? Nei, men jeg har med det beste livet har å by på. Klar, ferdig, kjøtt. Klar, ferdig, kjøtt. Kjøtt? Kjøtt, ja, se det! Det er en woke gjeng der. Ja, det er ikke noe klimaskam hos deg. Det er ikke helt i tiden å fronte seg som kjøttelsker. Nei. Hvis vi bare konsentrerer seg om smak, så finnes det jo ikke noe bedre. Og jeg prøver jo å kamuflere kjøttentusiasmen min ved å, for eksempel når jeg er ute på restaurant, så går jeg alltid gjennom fiskemenyen, og man er jo bortpå og sier sånn, åh, deilig med kveite. Ja. God kveite. Eller torsk. Og akkurat helt på slutten, når du har vært gjennom alle fiskerettene, ja, så sier du, vet du hva, jeg tror søren meg at jeg klinker til med entrekå, jeg. Ja. Hvis du bruker klinke til, så virker det som et unntak. Ja, unntak. Men det er alltid kjøtt. Jeg går alltid for kjøtt. Og det er aldri unntak? Nei, nei, nei. Nei, nei. Det går for kjøtt. Det er det beste livet her å by på, Atle. Jo, men det, jeg er enig i at kjøtt er godt, ja. Ja. Men du liker det stekt? Ja, men jeg trekker på det, for det går ned i alle former. Ja, det gjør det. Ja, vel. Ja, vel. Ja, vel. Nydelig. Tuva, ja, hva har du? Jeg har også med det beste livet jeg har å by på. Ja, vel. En fløyte. Vi får klappe av det her. Sett deg. Sett deg. Se for deg, Atle, en sliten søndag. Ja. Du begynner å bli fysen på mat. Ja. Går inn på en app, ja, bestiller mat, og der kommer det nydelig mann på døra med mat. Ja, det er jo praktisk og enkelt og greit da. Det er det beste livet har å by på. Ja. Det var det. Trivelig, trivelig. Kristian? Ja?
Hva har de? Jeg er vel litt i samme sjang. Jeg jo veldig lite kravstor som type. Ja. Setter pris på lite, jeg. Ja, jo, ikke altså. Så jeg har to ting har jeg på den lista. Ja. Det ene er jo rett og slett et knekkebrød med kaviarost. Og det andre er elsykkelen min. Og da har jeg på en måte... Elsykkelen har jeg ikke, for den måtte kona mi bruke I dag. Så den I byen, I Oslo. Det hjelper ikke at den skulle få være på TV, si. Nei, så, men jeg har filmet den. Du har filmet den? Jeg lagde en bitteliten film som oppsummerer de to tingene som jeg setter veldig pris på I livet. Kan vi ja. Se på det da? Det liksom så veldig trivelig stemning med en gang. Det var veldig koselig. Det var veldig koselig. Hvor lang tid brukte du på å spille den spillefilmen? Jeg måtte sykle opp til Sognsvann. Ja, du syklet opp til Sognsvann, det et stykke. Syklet opp dit, ja. Følte meg litt dum. Jeg la den sånn og filmet, men det, ja. Det en fin dag på jobb, da. Ja. Jeg støtter deg. Jeg en igjen. Ja, veldig bra. Vi en igjen, ja. Stian. Stian, hva har de? Jeg har med meg ting som... Altså, livet blir... Eller ting generelt blir ganske mye diggere med dette her. Og uansett hvor mye skriverier det nå om at dette her farlig, ikke ta det I deg, så jeg klarer ikke å slutte. For det skamdig. Jeg har med meg... Ja, den har jeg ikke. Ja, det her, ja. Hva det for noe? Sukker. Dette sukker. Ja, ja. Ja. Og jeg mener jeg, altså, det hvita gull. Sukker. Ja. Oh, ja. Oh, ja. Ja, ja, vel. Så dette her jo kanskje det beste livet jeg har å by på. Ja. Gjør alt diggere. Men må du holde deg unna sukker? Eller, holde unna sukker, ja. Eller banker du på alt du kan? Jeg er helt, du kan smake på... Det jo sinnssykt. Dette sukker beste kvalitet. Dette beste kvalitet. Ja, ja, ja. Ja, ja. Hva liker du best å bruke det på? Nei, bare rett I kjeften. Ja. Du blander ikke ut. Ja. Ja. En bukett du kan velge mellom. Du skal dele ut de første poengene I sesong 8. Ja, ja, jeg får litt lyst til å velge en ny deltaker på topp, naturligvis. Ja. Men han får vel ikke poeng her. Nei, det jo som alltid litt vanskelig å rangere dette her. For, og særlig betyr så sinnssykt mye for dere alle sammen. Og da sette noen ned på ett poeng, det krise, men det blir ett etter. Det gjør det. Det blir ett poeng der. For bensin? Du, jeg tenker at du har jævla godt av å begynne litt fra undersiden, sånn at du blir motivert. Ja, det en veldig personlig greie, jeg forstår det, men jeg forstår det ikke heller. Så det blir ett poeng på den, ja. Nei, jeg tar den. Jeg tar den. Du skal få to for sukkeret. To? Ja, to. Det bedre enn ett. Du slo tete. Ikke et gjesp gjennom sal. La det være mot det. Det vil jeg dra på. Den vil jeg spare til en annen gang når det viktigere. Ja. Tre poeng blir kjøttet. Tre poeng på kjøtt. Mitt stabler deg midten der med en eneste gang. Nei, men det bare konkurrere. Vet du hva du gjør? Det blir, helt umulig oppgave, det der. Det blir fire til Tuva, og det blir fem til Christian! Yes! Wow! Vi klare for første oppgave fra huset, og vi sitter jo da her med fem ubeskrevne blad. Så for å få et inntrykk av hvem disse fem så vil jeg gjerne se hvordan det ligger an med de taktiske evnene deres. Og hvor raske de ikke minst, og ikke minst hvilke unike valg de I stand til å ta. Ja, check, check, check. Det ser vi på. Ja. Lett jobb. Her var det mye rart. Ja. Og et brev. Ja. Å, herregud, hva det her for noe? Kom deg fra start til mål ved å bruke ett av disse framkomstmidlene. Bruker du et framkomstmiddel ingen andre har brukt, halveres tiden din. Bruker du et fremkomstmiddel noen andre har brukt, ganges tiden din med antallet som har brukt samme fremkomstmiddel. Raskeste I mål vinner.
Du kan ikke prøve framkomstmiddelet før du bruker det. Du kan ikke ombestemme deg når du har tatt et valg. OK. Så da må man jo på en måte gå kjapt igjennom hva er det de andre ville ha brukt. Ja. Shit. Ja, her gjelder det da både å være unik og rask. Ja, er det noe spesielle du har lyst til å begynne med, da? Nei, skal vi ikke bare kjøre på med hele gjengen, da? Oi, det var raust. Ja, yes, let's go. Ja. Den velger jeg ikke, for den har mange andre valgt. Med mindre noen tenker at den velger alle. Det som kan skje her, er at alle tenker sånn, ja, noen kommer til å ta den. Jeg tar den, jeg. For den kommer ingen til å velge. Folk kommer til å tenke den er motsatte. Det er ingen som kommer til å velge den fordi det er det mest åpenbare. Så jeg tipper mange har valgt den på grunn av reverse psychology. Den enhjulssykkelen der, jeg vet ikke hvorfor jeg ser for meg Stian Blipp på den. Jeg tror i hvert fall Stian Blipp har valgt enhjulssykkelen. Enhjulssykkel, null sjans. Null sjans. Null sjans. Men altså, er det noen som gidder å ta på seg den rustningen? Det er jo spørsmålet. Eller om alle tenker at rustningen er kul, da. Jeg er redd for at jeg må gå for den, og kanskje ikke vinne. Jeg vil bare være en dude med rustning. Hoppestokk har jeg ikke prøvd, men det er litt så slakk nedoverbakke her, så det kommer jeg til å skade meg på. Man tenker at det er den chilleste på et eller annet merkelig vis. Marte. Å, herregud, så teit. Fader, det er fristende å gå for rustningen, da. Jeg synes det er moro at den står der, da. Selv om den sikkert går saktest, så er de her ganske vanskelig hvis du ikke har god balanse. OK, jeg satser på at de andre velger de her. Jeg går for rustning og håper at jeg er psykologisk smart nå. Jeg går for rustning. Så jeg går for rustning. Jeg går for rustningen. OK. Klar? Ja! Klar. Ferdig. Gå! Det gikk litt saktere enn jeg trodde. Hvis jeg holder meg litt lav. Oi. Og Camelot! Der! Ja! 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 Lag en fanfare eller noe, da! Yes! Uff. Hva med? Jo, men sånn er det når du sykler, så detter du av. Det gjelder av sykkelen, hvis du sykler. Marte, full uttelling da, for å velge minste motstandsvei. Er ikke det deilig? Så den så jeg ikke komme. Nei, det ligger allerede. Det er veldig overraskende at, at det ble såpass skrøpelig på de andre her. Ja, det er jo litt flaut for denne rustninggjengen her, at allerede i første oppgave så stiller de samme antrekk. Det er ikke... Og det ringer hverandre på forhånd, for det der går ikke, altså. Av den gjengen som valgte rustning, så var det jo en som gjorde det på en litt unik måte, da. Christian? Christian, ja. Hva tenker du om den løsningen? Nei, hva jeg tenker om den løsningen, jeg tenker at den var så dårlig løst at her er det ikke mye å hente. Ikke sant? For jeg kledde ikke på meg en rustning. Jeg brukte det som en sånn rustningstokk. Så jeg hoppet jo fremover. Ja, ja. Det var jeg ganske tydelig på. Sånn at hvis jeg kommet over, så beklager jeg det. Det er jo, står jo ikke noe oppskrift på hvordan man bruker det. Fremkomstmiddel, ikke kostyme. Ja da, og det er veldig sjeldent man kaller en rustning for et fremkomstmiddel, også i utgangspunktet. Så sånn sett så kan det jo være litt kreativ rundt det. Så det er ikke strykegrunn, det er det ikke. Har du lyst på litt resultater da? Resultater er bra. Litt tider. Ja. Skal vi se her sånn. Jeg kan da minne om at det blir ganger 4 på alle som valgte rustning. Ja. Så på de cirka 30 meterne det var, så brukte Tuva, du brukte 6 minutter og 32 sekunder. Og du slo, ja, du slo greit da, men nesten 2 minutter slo du Tete på 4 minutter og 44 sekunder. Ja, ja. Christian,
Du brukte 2 minutter og 12 sekunder. Altså, dette er jo ganget med 4, da. Ganget med 4, ja. Husk det. Stian, 1 minutt og 34 sekunder. Marte, førsteplass, 18 sekunder. Se det! Her ser vi det jo. Og da kan vi jo se totalt i dag er stillingen slik. Se her, ja. Ja da, det er fortsatt ganske jent. Men Tete, du har litt å ta igjen allerede, altså. Alle liker en god comeback-historie. Visste du at hvis du legger brevet på sin faste plass, midt på bordet inne i labben der, og fyller på med tilsynelatende prikk like brev rundt omkring på bordet og på veggen og alt mulig, så blir det cirka litt over 100 brev. Litt over 100 brev? Ja, det er mange brev. Det kunne jeg tenke meg å se, altså. Ja, du vil se det, ja. Ja, men det har vi jo selvfølgelig. Ja. Nei. Skal jeg ta den da, eller? Kan jeg bytte de to? Den er den åpenbare. Den ser mest spennende ut. De her kan inneholde noe gøy. Må jeg ta den åpenbare? Det velger du selv. Så jeg kan ta hvilket som helst brev? Ja. Jeg kan det? Ja. Vær så god. Fullfør oppgaven. Dette er ikke oppgaven. Raskeste vinner. Tiden begynte da du entret labben. Fullfør oppgaven. Såpass. Ja, de brevene her inneholder jo informasjon, bortsett fra hovedbrevet da, om at det er et annet brev som inneholder selve oppgaven. Ja, skal vi kanskje ta en liten titt på hvilket brev det går for da? Ja, absolutt. Her får du Stian og Tete. Fullfør oppgaven. Dette er ikke oppgaven. Raskeste vinner. Tiden begynner du å entre. Labben! Suarita teita valopun. Det står jo bare det samme, bare på finsk. Det står jo det samme på alle. Dette oppgaven. Si tusen takk til Only. Tusen takk! Ja! Det er nok en som har snudd seg veldig raskt. Jeg tror kanskje Tete, for han har et høyt indre tempo. Det her da, fullfør oppgaven. Tiden begynte da det endte et lapp. Det her er jo et mareritt. Det står akkurat det samme på alle. Spansk eller? Komplett eller? Ter. Det står jo akkurat det samme på dem med utenlandsk språk også. Spansk, finsk. Hva ville Magnus Carlsen ha gjort? Det står det samme på alle, og nå har jeg åpnet såpass mange at hjernen min også får litt sånn nøye av at noen ikke er åpnet, og noen er åpnet. Så nå er det litt sånn, nå koker det greit her, for nå er det uryddig. Det står det samme på alle! Det er jo ikke noe forandring her. Hvorfor er det bare spansk og... Såpass forbannet, vet du, at jeg ikke klarer å lese. Jeg ser at det står noe annet på denne. Dette er oppgaven, av den som stod midt i. Det er vel den pleier å ligge. Si tusen takk til Olli, raskeste vinner. Tiden begynte da du hentet labben. Tusen takk. Det var kaotiske greier, du. Jeg tror aldri det har vært så mange tanker, ord og bilder i min hjerne. Noensinne. Men det virker ikke som det er så veldig vanskelig å vippe av pinnen heller. Hvis dette er symptomatisk, kan det bli god. Ja, men jeg har jo aldri opplevd det her før. Nei. Altså, det her er det verste jeg har opplevd. Du var jo selvfølgelig, du skjønte jo at toget hadde gått ganske tidlig her. Ja. Når du da endelig finner det, da finner du en slags ro. Ja, men det er nok den samme roen en drapsmann finner. Ja, nettopp. Før, ja. Så det var det jeg fant ut. Skal vi se resten? Ja! Om de har brukt kløkt og flaks i sine løsninger. Kan du vise meg resten av gjengen? Det skal du få, det skal du få. Ja. Det er mange andre som har gjort akkurat samme regnet med. 2, 3, 4, 5, 6. Følg dette ikke oppgaven. Det er finsk, eller? Ja. Det står vel sikkert det samme, da. I og med at det er laboratorium.
Og jeg kan se for meg at Christian sikkert tar frem Google Translate og begynner å translate og sånn. Bruker masse tid på det. Hva er... Suoritat tehtävä loppuun. Tämä ei ole tehtävä. Nopein voittaa. Aika alkoi, kun astuit laboratorioon. På norsk. Poolboy. Tror du det er noen av de andre som har løst det kjapt da? Ja, da ble jeg imponert. Ja, det blir det. Dette oppgaven sier tusen takk! Tusen takk! Den lå midt på. Ja, det blir perlige. Nei, fader ass. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hva? 1, 2, nei, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 107. Oppgave fullført. Stopp. Var det riktig? Hvorfor stopper du ikke? Nå har jeg gjort som du ser en jobb her. Ja, hvorfor det? Jeg bare regner med at jeg skulle telle dem da. Ta dem ned. Ja. Suorita tehtävä loppuun. Tämä ei ole tehtävä. Nopein voittaa. Svar, Ida. Hvem er Ole Petter? Det blir vanskelig for meg, dette. Da. Er du ikke enig? Dere gjør det vanskelig for meg. Latin. Hvor mange språk står det på? Er det det som er oppgaven? En, to. Mitt svar er tre språk. Finsk, latin og norsk. Er du fornøyd? Når du gjør sånn, så er jeg fornøyd. Men jeg kan jo åpne alle brevene, selvfølgelig. Jeg måtte gjøre det. Ok, da gjør jeg det. Ja. Tusen takk. Sannsynligheten for at det står i noen av de jeg ikke har åpnet nå, er... Dette er oppgaven. Si tusen takk til Olli. Tusen takk! Ok, så hvis jeg hadde sagt bare, hvis du hadde gitt, hvor mye tid har jeg igjen? Jeg sa vær så god, og da hadde du sagt tusen takk da, for eksempel. Hva, jeg sa takka deg ikke? Nei. Det er en liten lærdom du kan ta med deg. Jeg sa ikke takk. Ja, hvem... Jeg skulle trodd, Marte, at ditt god gammeldags folkeskikk... hadde redda en hele greia. Jeg hadde redda alt, vet du, hvis du hadde hatt på en refleks at du takker for ting du får. Men det har du ikke som refleks. Ingen av oss har det, tydeligvis. Så må jeg få lov å si hvor mange ganger... For du begynner å lage dine egne oppgaver i oppgaven. Det er jo å tenke litt utenfor boksen, er det ikke det man skal gjøre her da? Jo, utenfor boksen, men ikke å lage nye oppgaver, og så løse det på den måten, ved at det du sa plutselig er oppgaven. Og så løste du den, og da er alltid... Jeg anbefaler ikke å fortsette med det. Nei. Olli, du har jo noen tider her. Ja, vi kan begynne i bånd med han som ikke kan Google Translate. Ja. Det er Christian. Du brukte da 14 minutter og 42 sekunder og får ett poeng. Marte, du kom på fjerde plass, brukte 12 minutter og 32 minutter. Er det ikke helt utrolig at du ikke tappte, Marte? Ja. Jeg er så glad. Christian kom bak deg, men du får, Marte, du får to poeng. Fortent. Og hva sier man da? Tusen takk! Ja, vær så god! Forbedelig! Tete, 10 minutter og 47 sekunder, 3 poeng. Tuva, 4 minutter og 6 sekunder, det er 4 poeng. Stian, 1 minutt og 27 sekunder, 5 poeng. Gratulerer! Jobba, bra jobba! Bra jobba. Åh, bra jobba. Er det på tide med en drømmeoppgave, Olli? Åja vel? Ja, en oppgave som blir mer og mer umulig jo mer du prøver. Ja, det liker du. Da ser vi på det. Ja. Hei. Hei. Før du leser brevet, så må du ta på den sela der. Ok, sånn. I'm strapped in. Vær så god. Takk. Jeg er klar. Få ballen i bøtta raskest mulig. Tauet må til enhver tid være stramt, og du må være festet til tauet. Hver gang tauet ikke er spenn, vil lengden øke. Så nå er den i spenn? Nå er den i spenn. Tiden starter nå. Hva er ikke spenn? Dette er bra.
Det er bra. Ja, det er bra. Det er bra. Dette er jo som livet selv, Ali. Ja, det blir verre og verre jo mer du prøver. Eller hva? Det var da voldsomt, da. Nei, nei. Veldig dystert. Vi skal se hvordan deltakerne løste dette. Ja, ok. Ja. Men da er det jo bare å prøve, da. Nei. Oi, det gikk tauet. Ja, nei, men det var jo ingenting. Jeg så tauet slaka seg litt. Ikke så mye. Der er det stramt igjen. Ja. Faen meg. Ja, men Olli. Ja. Dette går jo ikke. Jeg kan ikke gjøre sånn. Ja, se bakerst der. Der er en slak igjen. Dette er dumt. Det ser jeg med en gang. Men jeg må bare prøve. Ser du med en gang? Oi, der var det slakt igjen. Ja, men la meg få hente ballen, da. Aldri sagt du ikke kan hente ballen, jeg. Men det er jo ikke noen annen måte jeg kan løse. Hva skal jeg hogge ned i treet, liksom? Oi, der var det slakt. Da blir det lenger taget. Ikke sant? Sånn, ja. Det var bånd. Blir det lenger tau, da? Men det går. Jeg har alt for mye tau. Dette er så dumt. Vær så snill! Nei. Det er bånd. Nei. Er det lov å gi opp? Gir du opp? Nei, jeg har jo ikke sjans. Ja, nei. Okay, du kan prøve selv. Sånn. Ha det. Ha det, ja. Så deilig. Der var det trykkoker. Prøv selv da, Ali. Prøv selv da, vel. Der ble du fin, synes jeg. Fjortisen frem. Ja, det kan det bli mer av. Den likte jeg. Var det frustrerende, vil du si? Det var dritfrustrerende. Ja. Hva tipper du? Hvor havner du? Det er i bånd, liksom. Jeg skjønner jo det. Ja, nei, vi får se. Det er ikke, ingenting er mulig og umulig, men det er klart det skal godt gjøres og være mye verre. Skal det. Ja. Ja, ja. Jeg er veldig spennende på hvordan Christian har løst den oppgaven. Ja. Ja. Ja, men da skal du få se Christian, og så slenger jeg på Marte og Stian også. Ja. Ja. Jeg tror bare at jeg prøver å hive. Ja, ja. Ja. Hva er dette? Nei, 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 det var voldsomt, da! Oi! Det er bom. Ja, der, ja. Nei! Der var det slags, gitt. Nei, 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 nei. Au! Men hvordan gjør jeg det? Gå på tide. Jeg glemmer litt at det går på tide. Bom! Nei! Hvorfor hentet du ikke ballen? Nei, men... Ja, altså, jeg kommer jo aldri til å treffe herfra uansett. Så jeg må tenke utenfor boksen. Pass deg! Nei! Dette er beslagt. Da blir det lenger. Nei! Jo. Nei! Men hva gjør jeg nå? Hva skal jeg gjøre her nå? Hva gjør du? Du ser at jeg er så nærme deg. Ikke tenk på det. Spenn. Ikke sant? Det må være stramt. Det må ikke være... Ja, bare sett ned foten din. Sett foten din der. Så litt lenger bakover. Lenger bakover. Lenger bakover. Lenger bakover. Lenger bakover. Sånn, ja. Det holder. Jeg har stoppet tida. Så bra. Det har vært lurt, det. Fått mindre tau. Ikke se sånn, mamma. Vær så snill. Stram. Den her er her. Den er stram! Er den stram? Den er stram! Hvor langt kan det bli? Så langt du vil. Da blir det lengre. Å, nei! Ja. Jeg fikk en kjempeide. Nå er det
Takk. Ja. Jeg kaster ikke. Ja. Ja. Og så? Er det sant? Ja. Så nydelig tenkt, Kristian og Marte særlig. Marte, bare legge merke til, du vil ikke ha grønske på den hvite buksa si? Overhovedet ikke, altså. Nei, jeg så det. Da får du heller ta den tiden det tar, tenker jeg. Jeg får ta den tiden det tar. Jeg skal ikke ha den ballen for enhver pris. Nei, nei. Greit, men Stian, ja, hei. Da har vi deg da. Hei, hei. Det er jo interessant. For dette er typisk en sånn løsning som, ja, det kunne vært genialt, hvis det ikke var for at det var så jævla dumt. Hva mener du? Og ulovlig. Nei, men hvordan, det står jo ikke noe. Å bli diskvalifikert. Nei. Det blir i hvert fall ikke mye poeng. Det tauet var jo stramt det du klippte. Mener oss, vi har et bilde av dette også. La oss ta et bilde på det her, da. Det, men det er ganske mye tau bak deg der som er med i leken, som ikke er så stramt. Det er jo amputert tau. Ja. Det er riktig. Som hovedtauet avviste. Ja. Ja. Nå er dette det nye tauet. Ja, kanskje hvis du hadde gjemt det eller gjort noe med det, men det ligger jo... Jeg sier ikke at du hadde fått det hvis du hadde puttet alt inn i hølet igjen og sånt nå. Nei. Kanskje, men kanskje ikke da engang. Jeg skal sikkert gjøre meg mest sint. Jeg vet hva som skjer på neste. På neste? Ja, på neste video. Da er det, prøv å kaste ballene. Ballene. Vi hopper rett til det, og så ser vi om det er rett. Vi ser om det stemmer. Ja. Mm. Ok, greit. Da bare gjør jeg det, da. Jeg bare gjør det. Ja, vel. Er du ferdig? Ja. Wow! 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 Ja. Og det er vel en ganske åpenbar førsteplass. Ja, litt... Jeg tror ikke du klarer å få en bedre, mer tydelig førsteplass enn dette noen ganger på hele serien. Da. Nei, kanskje ikke. Vi får tider, ja. Ja, tider, ja. Det er jo, da skal vi se tiden til Stian og Tuva går jo fortsatt. Så hvis dere finner på å stramme tauet og legge ballen oppi, så kanskje vi etterdømmer. Det er mulig. Så ettersom det ikke er resultat, så er det jo, det må jo bli null poeng. Det må bli null poeng. Marte, 3 poeng. Kristian, 4 poeng. Og da selvfølgelig Tete, 5 poeng. Ja da. Null poeng! Da kan vi se det her, og totalt i dag, så langt. Oi, oi, oi. Se her, ja. Ja, men det er faktisk ganske jevnt, utrolig nok. Jeg hadde ikke en følelse at det var det, men det er det. 2 stykker helt i toppen, og du på siste forløpig. Men bare 4 poeng opp er mulig å gjøre noe med dette, for nå skal vi ha den siste oppgaven. Den skjer her i salen, det vet vi. Kom dere opp på scenen! Ja da, da har vi kommet til kveldens siste oppgave, og den går over 3 runder, og i hver runde så får deltakerne 2 valg. Og de som da velger det alternativet færrest gjør, får poeng. Enkelt og greit, så hvis for eksempel 3 velger noe, og 2 noe annet, så er det de 2 som får 1 poeng. Så i første runde så er de 2 valgene dere skal få. Dere skal tegne, og dere kan velge å tegne enten Atle som baby, eller meg som pirat. Og den som da velger det færrest gjør, får poeng. Og vi begynner om 3, 2, 1. Ja. Det er jo... Ja. Hva sier du, Tuva? Nei. Har du noen taktikk, Tete? Taktikk? Ja. Nei, jeg kan ikke huske sist jeg tegnet, så jeg bare jobber med det. Ja. Det er taktikken min. Ja vel. Så ja, nei, jeg er ganske fornøyd nå, allerede. Jeg ser jo hva du tegner, Stian, men jeg skjønner ikke helt hva det er. Marte er ferdig, da er det bare Stian igjen. Er du ferdig, Stian? Der. Ok. Da kan dere få lov til å holde det opp til foran brystet deres, så alle kan se. Det kan dere få lov til å gjøre nå. Skal vi ta en opptelling? Ja. Ja. Ja, da, hvis jeg ikke tar feil, har vel alle tegnet baby? Ok, så 0 poeng i runde 1. I runde 2 så spiller vi om 2 poeng. Og nå skal dere ikke lenger tegne. Nei, dere skal mime.
mimer de færreste Atle som baby eller meg som pirat? Ja, det er fortsatt de samme valgene. Dere kan begynne å mime om 3, 2, 1. Jeg har tatt en liten opptelling, og det tror jeg er at alle har valgt en litt dårlig taktikk. Alle tok det samme. Alle var fortsatt babyer. Nei, men herregud! Nei! Så det er null poeng fortsatt i ja. Runde 2 også. Ja. Men da blir det jo veldig spennende nå da. Dere har altså, den siste oppgaven er ikke tegning, ikke miming, men dere skal lage den lyden som tilhører enten Atle som baby, eller meg som pirat. Og den nok en gang, den de færreste velger, får da altså 3 poeng, for det er det vi spiller om i denne runden her. Dere har headset der sånn, kan dere ta på dere de? Stian, du trenger ikke, men resten av dere kan ta de på. Så man ikke kan jukse. Skal vi se. Marte, hører du hva jeg sier? Nei, da funker det. All right, Stian. Atle som baby, eller meg som pirat. Vær så god. Wow! Altså! Wow! Jeg gjetter baby. Ja. Ja. Tuva! Tuva! Da kan du lage lyden som er enten Atle som baby eller meg som pirat. Jeg tror jeg må mime samtidig for å komme inn i det. Ja, ja, ja. Det holder vel det? Ja, det holdt jo etter én, men det var gøy enn å holde på. Absolutt. Ja, gjetter at det var baby. Ja, det var baby. Bra. Tete. Satan i perkelig go putivari sai me kruki mili pukotaka i sinnisatur i rett i Helsinkipur kakkarukkerur maletyr. Hva sa han? Han sa det var finsk selvfølgelig. Ja, det var ikke så mye, det var nalle på, det er Ole Brom, det hørte jeg, og så var det et eller annet med kuken i Helsinki. Det var det jeg hørte. Ja. Så det er jo, jeg antar at det er meg som pirat. Ja. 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 Den er grei. Får vi se om det var lurt eller ikke. Da, Christian, kan du velge enten Atle som baby, eller meg som pirat, ved hjelp av lyd, vær så god. Hva var dere? Byste i gull, å nei! Det var jo et portrett. Ja. Ja. Og en liten roast. Det hørtes ut som Atle som baby. Ja, det var det. Ja, enhet. Ja. Godt. Vi, gidder du å prikke på Marte? Jeg tror ikke hun... Au! Er du ferdig? Nei, er det min? Jeg er ikke ferdig enda. Du er ikke ferdig, det er deg igjen. Det verste er at nå kom det litt brått på. Du kan lage lyden til enten Atle som baby eller meg som pirat. Vær så god. Ok. Ja, det er ikke noe å dvele ved. Du har også valgt baby, har du ikke det? Ja. Da kan vi jo, altså det er jo ikke noe hemmelighet. Det er 4 babyer og 1 pirat. Ja. Nei, ja. Fader ass. Det er en, dere har alle sammen vært babyer hele veien, bortsett fra en som vært pirat en gang. Ja. Og det er jo imponerende det, så vi har en klar vinner, men ja. Vi kan jo ta det der nede, kan vi ikke? Vi kan ta det nede på plassene våre. Ja. Ja, da sitter vi her. Det er jo to som ikke vet hvem som gjorde piratlyden, og det er jo Christian og Marte. Dere vet jo ikke hvem som gjorde det. Men den som gjorde lyden, avslører lyden, kanskje gjentar lyden? Ja, gjør det. Satan Perkele! Helsinki-kukke! Ja, det var kjempebra, kjempebra. Så du, Tete. Veldig bra. Du vant. Ja, Gavin. Tete vant naturligvis. For å rangere dere andre så alle får poeng, i og med at alle fikk 0 poeng hele veien. Bra jobba for øvrig. Så bruker vi tegningene og rangerer de fra styggest til finest. Nei! Etter min smak da, naturligvis, så skal vi få dem opp. Vi har jo tittet på det, ja. Du kan jo begynne med for eksempel den du rangerte nederst. Ja, det er vondt, men vi måtte sette den nederst. Ja. Det er jo da, vi ser deg jo bak der, Tuva. Ja da. Ja, det blir 1 poeng til deg. Helt forståelig. Ja. Helt greit.
Så er det da den neste du valgte, Atle. Ja. Det blir 2 poeng til. Ja da. Hvem er det da? Hvem er som var den, Stian? Den ser ut som min. Jeg prøvde å være litt chommy da, og gi deg litt sånn voldsomt babyutstyr der. Og, ja. Veldig hyggelig, selvfølgelig. Var det ulogisk at den sa «wæh» uten at munnen er åpen? Den var veldig bra, men de andre var bedre. Det var egentlig så enkelt som ja, jeg må si det. Den som da kom et hakk høyere opp, det var? 3 poeng til. Ja. Litt overraskende, for det er vel ingen tvil om at det er den beste streken her. Men det er litt nissete. Ja, det er det, og det er altså deg, Stokstad. Og vi har en vinner i Christian sin tegning her. La oss ta en titt på den. Se der, ja. Det er en rikdom der. Så da blir det 4 poeng til deg, Christian. Men Tete, 5 poeng til deg. Ja, det er bra. Da blir poengene omtrent som dette i denne runden, og da blir det veldig spennende å se hvem som vinner det aller første programmet i denne sesongen. Det er Christian! Veldig, veldig jevnt her også, Christian! Christian, du kan komme opp! Ja, Christian, kom opp! Ja, ta for deg av det beste livet har å by på. Christian Skolmen altså vinner det første. Fantastisk, rett og slett fantastisk. Vi sier det var en fantastisk pønsel på en sesong. Jeg tror kommer til å by på mye rart og mye gøy. Takk for i dag. Vi ses neste gang. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.